Enda en isbre som sperrer veien min. Kompasset mitt er ødelagt. Hvilken retning nå? Jeg håper det er riktig. Hæ? Jeg ser vann der nede. Snakk om et lyspunkt i rette tid. Tett inn mot fjellsida. Det er helt rått. La meg presentere et steinalderkamera. Er det mulig å bevare freden når man kommer hjem til sivilisasjonen? Og der skal freden vare uten ende. Det regnet i hele natt. Sikkert derfor at de insektene har krypet inn under duken min, de også. Ja, var det tørt. Kan de holde på med sitt. Det er ikke så dårlig å sove til regn. Bare når det pisker skikkelig på duken, da er det litt skummelt. Sier jeg som er 45. Og hvis det ikke regner, så har jeg fosselyden. De lyder, de er det flust av på Vestlandet. Fosser overalt. Fosser og fjell. Jeg hadde jo en grei dagsmarsj i går. Men jeg rakk ikke så langt som jeg hadde tegnet på kartet. Og det skyldes nok at jeg tenker Østlandet. Der kan du gå hvor som helst. Det kan du ikke her. Jeg pakker sånne papirposer alltid inn i ekstra plast. Bare fuktigheten i teltet etter mange dager så kan den bli helt smuldret opp. Så det er greit å ha noe ekstra rundt. Så den ikke går i oppløsning. Når jeg gikk på folkeskole, så kom vi en gang fra en snøhuletur. Og vi måtte flykte fra hula, for det var en halvparten raste sammen på natta. Det var så vått snø og for løst snø. Og så når vi skulle pakke ut av sekken, så hadde en sånn pose her bare spredd seg utover i sekken. Og alt var smuldret opp og klissete i hele sekken. Det var ikke noe pent syn. Så plast er lurt. Jeg baker jo brød når jeg er på tur. Det tar ikke så veldig lang tid enn at jeg rører dette sammen på morgenen når jeg skal vente på at grøten blir litt kjøligere. Nå har jeg boksen min her, og jeg hadde en liten dash ifra i går med vann og mel oppi. Og så hever det seg til lunsj. Godt å ha telt nå.
Hadde ikke vært det samme å sitte der ute. Her er det både soverom og kjøkken og gang og alt i ett. Mitt lille krypinn. Det duger. Ikke mye spennende å se der ute. Nå har jo sluttet å regne. Jeg satser på en avgang, og jeg har drikket opp teen min. Dagens bibelord er min nåde er nok for deg. Har jeg noen gang tvilt på troen min? Selvfølgelig har jeg det. Det ligger vel i vår natur å tvile. Kanskje spesielt når man ber om noe man ikke får. Jeg har astma. Vet ikke hvor mange ganger jeg har bedt om at Gud må ta det fra meg. Jeg har det fortsatt. Han har gitt meg nåde til å leve med det. Og det hindrer meg ikke i noe som helst lenger. Jeg blir nok aldri noe løper. Men alt det jeg får til likevel. Til tross for astmaen min. Sånn funker Guds nåde. La oss ikke gå utenom vanskelighetene, og livet har alltid utfordringer å by på. Men Guds nåde gjør det sånn at vi klarer hver utfordring. Jeg lurte om jeg skulle be om en dag uten regn. Men det trengs jo regn det også, så jeg ber heller om Guds nåde til å komme gjennom den dagen. Det trekker jo opp. Det er dagens første utfordring. Kommer seg over snøen uten å seile ned i vannet. Det er tungt det. Og her blir det brattere òg. Plan B er opp der du går langs kanten der oppe. Kanskje må jeg gjøre det. Ja, pumpa går fra morgenen av.
Nei. Hva ligger her da? La meg presentere et steinalderkamera. Jeg filmer, ja. Det er noen som savner bildene sine. Helt klart. Eller det har de vel kanskje glemt. Noen steinalderfolk. Ja, batterien. Det var ikke helt fra steinalderen. De fra steinalderen, de måtte du trekke opp selv. Nei, den får hvile i fred her. Jeg får legge den pent tilbake. Sånn. Det var der den hørte hjemme. Inni etuiet. Når man først kommer i gang og går, så er det ikke så ille med været. Det bøtter ikke ned, det er bare yr. Og så har naturen sin sjarm også når det er sånn med tåke. Alt har sin sjarm. Veien min er egentlig nedover der. Men der nede er det Kvannhjulsvannet, og der er det brattestup på begge sider. Så jeg må velge. Jeg velger den veien, og så gå over fjellet her. Håper jeg kommer meg ned på andre siden. Null sikt. Bare tåke. Jeg har fått et problem. Kompasset mitt er ødelagt. Det peker i alle retninger. Og minst den som er mot nord. Jeg er ved et sted som er helt sikker på nord her. Det viser ikke den. Jeg må over der. Gjennom tåken. Sats på at det går bra. Ta en liten lunsj først. Ete litt. Finne litt ly bak en stein. Så her er greit lunsjsted. Ikke dårlig dette brød. Det blåser seg opp. Ordentlig også. Blir luftig og fin. Med litt honning på. Det er kjempegodt. Jeg har jo en kompass til. Og den peker i akkurat samme retning også. Det rareste jeg har sett. Jeg er helt sikker på at det ikke er nord. Er det noe jern i jorda her, eller et eller annet som kan forstyrre? Nå reiste jeg meg opp. Plutselig så spratt kompassnåla i motsatt retning. Plutselig peker den mot nord. Her er det noe rart. De sto jo likt akkurat i stad. Når kompassene ikke virker, så er jeg nødt til å lese kartet nøye. Og her er det en liten bekk.
Den går til et bittelite vann. Den lille der, den er tegnet inn. Så da vet jeg at jeg er på rett vei. Jeg liker ikke at kompassene streiker. Jeg får stole litt på vindretning, den snur ikke så veldig brått. Nå må det hjelpe at jeg ikke går meg vill her oppe. Hvilken retning nå? Hvilken retning? Ja. Jeg håper det er riktig. Der. Et lite bekkeløp. Det kan være bra. Jeg får følge det litt nedover. Ned der må jeg. Det stuper rett ned. Har du sett? Hæ? Akkurat nå så trekker det opp. Jeg ser vann der nede. Jeg ser sauer. Snakk om et lyspunkt i rette tid. Kan dere fortelle meg veien ned fra fjellet? Jeg følger bæsjen deres, ja. Det var lurt. Hva gjør det? Hvor er det bæsj? Hvor er det bæsj? Det er ikke bæsj, men det er i hvert fall en tydelig sti. Stien følger litt sånn den løypa her langs med fjellet. Nå var jeg heldig. Takk, Herre, for god ledelse igjen. Og for en vei. Tett inn mot fjellsida. Å, kjære folk. Se på det. Der nede er bunnen. Neimen, hello! Har dere laget den fine stien? Ja, takk skal dere ha. Får jeg lov til å passere på veien deres? Takker.
Det er sånn det ser ut her. Åh. Deilig med solgløtt. Kompassene fungerer igjen. En kløft imellom der, med en isbre. Jeg ser ikke noe vei over her.